Dette den tredje videoen av mine tre videoer om Karl Poppers tre verdener. Og den handler om matematikk, og derfor synes jeg at det den mest spennende. Så hvorfor anser vi matematikk som egen verden? Når jeg underviser om matematikk, så skiller jeg mellom den verden av konkrete objekter og abstrakte objekter. Matematisering handler om å oversette et problem som vi har i den konkrete fysiske verden til den matematiske verden, for så å kunne bruke matematikk som verktøy for å løse problemet, og så oversetter vi løsningen tilbake til den fysiske verden. Og det er ganske fascinerende at det fungerer. Men når jeg snakker slik om matematikk, så forstår de fleste mennesker matematikk som noe som skjer i tankeverden. Men, som sagt, Karl Popper skiller det ut. Det er en tredje verden som er på toppen. For matematikk er jo mye mer enn det som et menneske kan tenke seg. Og det går faktisk tilbake til den greske filosofen Plato, som har snakket om den platonske verden av abstrakte ideer. Hos Popper er den tredje verden den verden av abstrakt, objektiv kunnskap. Det omfatter mye mer enn bare matematikken. Det er vår kulturelle arv og alle våre vitenskapelige teorier. Da kan vi for eksempel tenke på alt som er skrevet ned i et bibliotek. Men jeg tror det finnes ikke noe menneske som har lest alle bøker i dette biblioteket. Så den kunnskapen som finnes i verden, som menneskeheten har produsert i løpet av mange tusen år, er mye større enn et menneske kan fatte. Og derfor er det lurt å snakke om det som noe overordnet, uavhengig av et menneskes tanker. Verden 3 er egentlig mye mer enn matematikk, men i denne videoen fokuserer jeg på matematikk. I forrige videoen har jeg argumentert hvorfor den fysiske verden eksisterer uavhengig av meg. Og et argument var at det skjer mye i verden som jeg ikke liker. Og det samme kan vi faktisk si om matematikken. Det skjer i matematikken ting som matematikere ikke liker. Og det begynte ganske tidlig, for eksempel med Pythagoras. Vi har laget en morsom video om det. Pythagoras trodde nemlig at hele verden kan beskrives med tall. Men i denne tida var tall de naturlige tallene og brøktallene. Men så ble det oppdaget at det finnes tall som ikke er heltall eller brøk. Kvadratrot av 2, for eksempel, er irrasjonal. Og irrasjonal, det betyr jo ufornuftig. Og Pythagoras var så forbauset over det, at han faktisk drepte den som har oppdaget det, for han trodde at på denne måten kunne man hindre at denne kunnskapen om irrasjonale tall spred seg ut. Men han kunne jo ikke hindre det. Det finnes til og med imaginære tall. Og da kunne de jo si, imaginær, det betyr innbilt, tenkt, uvirkelig.
Så det er jo kanskje tal som jeg bare tenker meg. Men tvert imot, imaginære tal spiller en stor rolle i fysikken, i både relativitetsteorien og kvantemekanikken, de to mest suksessfulle teorier som fysikeren har, spiller imaginære tall en stor rolle. Når vi ser på den fysiske verden, så tenker vi på fysiske objekter som vi kan se, som vi kan ta på. Men naturvitenskapen sier det er egentlig bare en illusion at det finnes faste stoffer. I virkeligheten består det jo av mange veldig små partikler, atomer, og de er stort sett tomme. Og det stopper ikke med atomer, så atomer består av enda mindre partikler, elektroner og protoner og nøytroner. Og protoner og nøytroner består av enda mindre elementære partikler. Og ingen vet egentlig hva disse partiklene er. Men vi har en teori, kvantemekanikken, og bølgefunksjonen som oppfyller Schrödingers bølgeligning, som vi kan bruke for å beregne hvordan disse elementære partiklene forholder seg. Men problemet er at ingen kan egentlig forklare hva denne bølgefunksjonen er, hva den virkelig representerer i den fysiske verden, hvordan den skal interpreteres, tolkes. Og det finnes mange ulike måter å tolke den på. Og de fleste fysikere, når man spør dem hva er det, hva er psi, denne bølgefunksjonen, så sier de, det spiller ingen rolle, det bryr vi oss ikke om. Det er jo bare et verktøy som vi bruker for å beregne hvordan verden fungerer. Og andre, for eksempel Jean Carroll og Hugh Everett, sier det er enda mer ekstremt. Nei, det finnes faktisk bare bølgefunksjon. You want to know what reality is? It's the wave function. You want to know what wave functions do? They obey the Schrödinger equation, and that's it. That's all you need to know. The second question is, how can you test this theory? Well, there's a longer conversation here, but let's appeal to Karl Popper, the philosopher who said that a good scientific theory should be falsifiable. Of course, every scientific theory makes some predictions that you can't test. The question is, are there any experiments you could imagine doing that could give you answers that would cause you to reject the theory? And remember, all Everett is the statement there are wave functions and they obey the Schrödinger equation. That's the world. So this is the most falsifiable theory ever invented. All you have to do is either find variables other than the wave function or find the wave function doing something other than obeying the Schrödinger equation. And there are ongoing experiments to do exactly these things. Karl Popper himself was a huge fan of the Everett interpretation. He thought that the Copenhagen interpretation was a philosophical monstrosity. So in terms of testability, Everett is just as good as anyone else's interpretation of quantum mechanics. Nå har vi alle tre verdener, og da oppdager vi et mysterium, nemlig hvordan disse tre verdener henger sammen. Det første er at det er egentlig uforståelig hvorfor matematikk er så effektiv i å beskrive den fysiske verden. Den Nobelpris-laureaten Eugene Wigner har skrevet en artikkel om det, som heter «Matematikkens fornuftstridige effektivitet i naturvitenskapen».
Og det finnes mange eksempler på det. Det mest kjente aktuelle eksempelet er kanskje Higgs-bosonet. The idea of the Higgs field and the Higgs particle began as mathematical symbols in an equation in a paper. And then over the course of 40 years, through developing that idea, developing technology to test it, we've now shown that the mathematics led the way. It has shown us a deeper level of reality that we couldn't test when the ideas were first put on the table. And that transition from mathematical idea to a confirmed feature of reality, that's really what we theorists live for. Det andre mysteriet hvordan den fysiske verden kan frambringe vår forstand, og enda mer mysteriøst kanskje vår selvbevissthet. Så hvordan materie i stand til å oppleve at den eksisterer slik som vi opplever det? Kan det være tilfellig? Og det tredje mysteriet er egentlig hvordan vi som begrensete mennesker er i stand til å fatte noe så utrolig kompleks og vakkert som matematikk. Men det egentlige mysteriet ligger i sammenhengen mellom alle tre. For vi kunne jo se matematikken er fundamentalt, og den fysiske verden er bare en manifestasjon av noen matematiske prinsipper. Spørsmålet er vel, hvorfor er det akkurat disse prinsippene som er i stand til å frambringe liv som har manifestert seg? Så det er et uløst mysterium. Men hvis vi ser det, matematikken er grunnleggende, og fysikken, den fysiske verden, er en manifestasjon, så kan man videre si, og vår forstand, våre tanker, vår tankeverden, det er noe som evolusjonen tilfellig har frambrakt, har skapt. Og så er vi tenkende, så da kan vi tenke oss noe som matematikk. Men da får vi en sirkel for hvorfor er det som vi, den matematikken som vi da har oppfunnet i våre tanker, den som er grunnleggende, så grunnleggende at den var i stand til å skape den fysiske verden. Så det er jo egentlig sånn paradoks, slik som den Penrose-trekanten, og jeg tror han kanskje har laget den med tanken på det mysteriet som han her har oppdaget i sammenheng mellom disse tre verdenene. Eller M.C. Escher har laget et bilde oppover trappen, nedover trappen, som også fremstiller denne absurde verden. Det går jo ikke an å gå oppover hele tiden. Når man går oppover en trapp, så vil man jo nå toppen etter hvert. Så det er et mysterium. Og la oss lytte på Penrose selv og hvordan William Lane Craig prøver å løse dette mysteriet. See, the mysteries are the connections. I like to draw this picture with the three worlds, you see. The worlds are there. The mysteries are the connections between the worlds. So mystery number one was how somehow out of a small part of this mathematical totality, we see physical laws. And it's only a very small part. I mean, you look at any old journal, pretty well mathematical journal, you see it's full of things. I'm talking about pure mathematics. It's full of things which certainly don't purport to have any connection whatsoever with the physical world. I mean, some of those seem to have, and it seems to be a very tiny part of that world, which
has to do with the operation of physical world. So that's one of the mysteries. And then the next mystery is why it is that a very small part of what we call the physical world, organized in just a very specific way, comes about very rarely. Mm. I mean, all these planets around, how many of them actually do we think has life of any sort in it? Conscious life? That's a huge question. Yeah. But anyway, whatever, it's a very tiny part of that which gives rise to mentality as far as we can see. And then it's a very tiny part of our mentality. I mean, even mathematicians don't spend their whole time thinking about mathematics. They have other activities which, you know, they go to the movies sometimes. They have a love life. Some of them. I'm not trying to drive anyone to a conclusion. I'm offering a metaphysical solution to what you admit are profound mysteries in your own worldview, where we have these three disparate realms of reality that don't seem to connect very well. And given that you've already got the mental realm, you've already got the realm of mind, it's a small step to postulate an omniscient mind. But why don't you see, we've already got the physical world, you see. You could say, why don't we put it there? Well, I already spoke to that. Why don't we put it there? Right. I already spoke to that because you can't put it in the abstract realm because that realm is causally effete. You can't put it in the physical realm because the physical realm is contingent and finite, and therefore cannot explain the logically necessary and infinite abstract realm, and it's very difficult to explain the mental realm too on the basis of purely physical causes. But I think you're just saying it's not here and it's not there. It doesn't mean it's in the third place. It might not be anywhere. Well, no. I mean, if there are these three realms of reality, and the unity, the underlying unity, can't be found in two, it follows logically that it's going to be found in the third unless there is no unity to be found at all. Well, maybe the unity is something much deeper than any of these pictures. Well, then it's contained, it has to do more with the totality of all three. In some sense, rather than putting it in the mental world. Yeah. So putting it in the mental world is giving it degrading it in a way. I think that's what I feel about it. It feels unbalanced to you in some way. Yes, it's imbalanced. And if it has free will and somehow, then that's somehow degrading it because it says it could somehow have done something else. It's like us. It's too much like us. It's too much like putting it like old ancient views the Greek views of the gods in some sense. They were like us. But they were finite. Contingent. Here we're talking about a metaphysically necessary source of the Platonic realm and the physical world. I just don't see why it's a solution to these problems. I think that's my real issue. I mean, you can postulate that there is some kind of a thing which one could call a god, I suppose, and that thing is supposed to inhabit this world, which is the mental world. To me, that's a hypothesis which I can't quite see what to do with. Hmm. I mean, I'm not saying it's wrong. I just can't see why one should attribute this thing, which is somehow the answer to all questions, should inhabit the world of the... It sounds like you'd rather have the questions than put that sort of an explanation to the questions. Yes, I think, I mean, there could be a truth in such a view, but I don't see why I'm driven to believe that. And I don't see why it should be a conscious thing, you see. This is, I mean, could be. I'm not saying I deny it. Okay. I just don't see the explanation, why this explains very much. To say that this entity, godlike entity, whatever it is something with a consciousness of its own. Now, I'm not saying it's wrong, and it might be that there is such a thing. Maybe one, you know, like in some religious views, after death, somehow one's consciousness becomes part of that thing. I'm not saying I think that's a wrong view. I don't necessarily think it's a wrong view. Jeg påstår ikke at jeg har dypere innsikt enn disse to store tenkere, men jeg vil gjerne dele mine beskjedne tanker om hvordan jeg har løst dette problemet for meg selv. Jeg må innrømme jeg forstår veldig godt at Penrose ikke liker å plassere løsningen i
en av disse tre verdene. Som matematiker er jeg veldig glad i symmetri, og denne modellen har en veldig vakker trefoldig symmetri. Og den skal ikke ødelegges. Og den trengs heller ikke ødelegges. Jeg tror nemlig at denne mysteriøse treenighet av verden, og med det mener jeg at det er jo tre verdener som er uavhengige av hverandre og likevel ett, det gjenspeiler faktisk treenigheten som også finnes i Gud. For Gud er nemlig tre personer som kan skilles fra hverandre, og likevel er det bare en Gud. Så jeg tror Gud far, det gjenspeiler tankeverden, for han er den allmektige viljen som har skapt verden. Den fysiske verden representerer eller samsvarer med Jesus Kristus, Guds sønn, som har blitt menneske. Det betyr han har fått en fysisk kropp. Og så har vi som tredje person i Gud, den hellige ånd, som minner oss om sannheten, og han representeres eller gjenspeiles i den matematiske verden som er den ultimative sannheten og skjønnheten.